Du er arveløs! Arveløs! Fade Savior, velkommen! Skulle du lese lenger opp, Erik? Nei, bare skriv det igjen, du. Slapp jeg å lete. Jeg er skikkelig dårlig til å lete etter ting. Frozen Mallet, hello? Av til spiller han Get Moss Mods og Grills. Ah, det er veldig sjeldent da. Hvis jeg er i form til å game, så streamer jeg. Oh shit, åh! Vi kan gjøre det her. Wow! Bankbanken da! Din jævla dildo! Du er arveløs! Arveløs! What a god! Thomas Alden 99, velkommen, velkommen til Snackfallen. Har du faktisk bestilt pizza til meg? Jeg har faktisk aldri sett penisen min. Jeg føler som at det liksom en del av meg som mangler, fordi at jeg er ikke sikker på om jeg faktisk har penis, liksom. Så... det er jo ikke det, da. For de som spiller Bar Jungler, jeg ser det. Hva faen? Altså, hei, hei, hei. Jeg er en trent profesjonell på Bar Jungle. Du kan ikke sammenligne det du kan pulle off med dette her. Men holy shit, dette her er damage da. Liksom med mallet og styr, jeg kan ikke bevege seg. Når sånn slows her begynner å stekke, da er det faktisk bare å stikke og grine altså. Unnskyld meg, disrespekter barden min. altså, jeg skjønner ikke hva folk gjør på en gang, ass. Når du ser en sånn bard som det er, så viser du fuckings respekt. Du fuckings legg deg ned på bakken og knele mens du kysser tåa mi og ber om tilgivelse. Kjem ikke opp sånn som det her og tror du kan tomanne meg. Steik, altså. Jeg blir irritert, kjenner jeg. What? Er pizzaen her? Oh, goodness. Så nå kommer den Ole inn snart, og så bare sånn, du bestilt pizza? Kjenner jeg bekymret. De ringte meg, de står på utsiden, hva faen? Jesus, må jeg faktisk gå ut? God damn it. Det var ingen pizza, folk.
What? Jeg skjønner ingenting. Jeg skjønner ingenting. Hvorfor er det ikke pizza her? Satan sitt! Hvorfor blir det ikke pizza til alle? Din jævla dildo! Du er arveløs! Exepik, velkommen til Hemmeklubben, jeg elsker deg. Jeg håper jeg ble trollet. Jeg håper det ikke kommer en jævla pizza som jeg må betale for. Føler du det er lurt? Ja, det er lurt. Og pizza. Jeg var ikke så highlighter den ene vennen min. Jeg fucking ødela deg. Jeg var ikke en kjeft så highlighter. Hæ? Oh god. Ok, så jeg ble bare trollet. Ok, takk Gud. Takk jævla Gud. Jeg var faktisk så jævlig troll, og ikke noen hadde ringt oss og betalt for en pizza. Jeg hadde blitt lei meg hvis dere hadde fått begynt å betale for en pizza, da. Fuck, stakkars meg. What to do? Hvem spiller? Give me names! Zippik. Du, det var legit nervøs, ass. Ja, du har bestilt en pizza med absolutt alt, og 10 av hver dip. Det blir 3500 kroner, takk. Kri. Every time. Backdoor guttode. Faen, jeg elsker navnet. 420 Jenna og Jinx Ironweed. Faen for en streamchat. EVS Bear, hei! Indy får noen bestiller 10 pizzaer med alt. Faen, jeg må faktisk snakke med pizzamakeren om det der. For det der er faktisk ikke kult. Den dagen jeg får en skikkelig hater, så går distansen. Fy. Oh, god damn. Philadelphia uplink successful. Today, we're going to be taking a look at Tabletop Simulator, which is the rarest of rare things. I won't play a whole game. Er det her den sexy jævelen som ser ut som meg? Ser jeg ut som det der? Hallo? Yo, you saw the official regular, so I'm coming to quotes. Good job, Nexer, good job. Doing God's work, son. Mm.
Har du Aqua Racing Player Gaming Chair Black and Blue? Det er sikkert en annet, ja. Hei Henrik! Nå skal jeg komme hit og ta all oppmerksomhet fra deg. Jævla kronkil, ass. Jævla kronkil. Hater når det skjer. Hva er det nå bruker du quotes? Nå er det regular, gratulerer. Du kan nå bruke quote commands. Du kan add highlights til streamen. Åh, oh, fuck det folk her. Åh, oh, jeg skulle smite. Åh, oh, nei, det er den stjelen. Så jævlig. Åh, oh, boy. Åh, oh, jeg har hatt livet mitt. Åh, oh, jeg har hatt livet mitt så mye. Hvor jungler det her da? Echo? Oh, don't be a fucking dick. Oh, wow, den bar der, da. Ok. Ganske grei mindgame her, egentlig. At Rengar går ut mens Bard står der. Så det så ut som det var bare Rengar som gikk inn. Fucked me over! Come on! Skal vi seriøst gjøre det her? Bleh! Så jævlig folk skal være, da. Unødvendig. Og så resetten seg! Sånn til og med Red Buffen jobber mot meg her. God damn it. Echo hadde blue. Så det er ingenting jeg kan stjele. Hvorfor bryr de her, Beckett og Boots skal klare blue? Det blir tungt å recovere fra oss. Eller noe om. Men så, jeg vet han startet Blue, så jeg kommer til å conteste Blue når de spawner. Så det er et så stor krise, så lenge han ikke er mye sterkere enn meg når de spawner. Åh, Poro er tilbake! Welcome, welcome! Welcome to the stream! Oh, we're... Oh, my word! Wow. Jeg trodde du kunne stå der fordi at du fikk av Condemnen. Så bare du ringer den godflashen! The Rengard Flash. Ha, gay, yes.
Ok, så det er rundt ett minutt til Echo sin bluesbane. To minutter til minnes bane. Kan jeg egentlig bare gå opp litt preppe? For jeg tror jeg skal kunne duellere han. Jeg tror, men det er en Echo, så du vet liksom aldri. Veldig godt mulig at han bare dreper meg. Men du vet, det er en måte å finne ut. Jeg kan ikke bare gjøre ingenting. Rip. Ja, jeg hører det blant annet. Åh, jeg suger jo, jeg så den ikke engang. Spawner. Åh, jeg suger så jævlig. Jeg gikk inn igjen, jeg så ikke det jævla field-tingene, ass. Før det var for sent! Vær så snill, Spawn. Vær så snill, Bluebuff. Jeg heter så mye tid. Dette sug. Rip. Åh, hvor er det minutt da? Nei, jeg får den ikke. What the fuck? Hvor sent han gjorde den? What? Startet han red og gikk rett til min red da? Så er det feil? I don't like this. Du ligner en del på Ed Sheeran. Hva faen er det? Masse folk jeg skulle ligne på da? Du er en legende med Hecarim. Nei, jeg er helt ok med Hecarim. Jeg er faktisk den mest ok personen i verden på Hecarim. Bare ser skikkelig ut som hva. The best bard. Ok, der spawner Blunas. What the fuck are you new jævlig sight? Hello. Okay. Okay! What the fuck, hate? Så mye hate, holy shit, det er vel en stakkars bille. I am but a bug. Please don't bug me. Oh my lord! Vær så snill, drep deg! Not worth. Fuck, dude. Jeg glemte at jeg spilte den dårlige Kha'Zix'en.
Hva synes du om Echo oppe? Som faen, av en annen verden. Du ser folk har til og med junglene. Kittene ser ikke bra til å jungle en gang. Folk kan bare junglene og vinne games, fordi at Talas er tilbakestående. Lip. Kan vi gjøre noe? Åh. Oh. What the fuck? Fy faen! Butt cheeks are clenching! Hva heter den sangen? Det står der borte. Hvordan har dagen vært? Kom nettopp hit der, en travel dag. Jeg har gjort ingenting i dag. Pretty much. Jeg har sovet. Fått jævlig lukt i øyet. Og du vet, bare, du vet, hatet livet generelt. Men du vet, streamen løfter ting opp. Ting blir bedre. Når du kan streame. Livets problemer forsvinner. Så jeg har hatt en ganske grei dag, jeg. Nei. Jeg vet det sikkert enn den ekkoen der, da. For da går jeg tekstbit-ekko fra denne fucka grunn. Så hvis jeg klarer å finne den, så vil jeg jo det, da. Holy shit. Not good. Not good at all. Åh, oh. Oh, det var ikke langt ifra. Så bare vent over det, så vent over den ultimagen. Ekon var ikke ult, så det kan bli blodig. Åh, oh, han fikk han faktisk. Good job. I am plowed. I'm plowed. Det hørte så mye smartere ut i hjemme mitt. EU er nær best, vi har alle på lakene. Ja, jeg er kjærlig oss. Polakker er vakre mennesker. Det er ikke noe galt med polakker, det er bare jævla irriterende å spille med. Det er solgt i forhold til som er penger nå. Å faen! Nei! Fittlaug! Åh! Monsterdreparen! Velkommen til den nye episoden av Monsterdreparen. I dag prøver Monsterdreparen å drepe Redbuff. Han feiler miserabelt.